Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så vi på kjøkkenet hos Guro Pettersson, dere ser, så vi har prøvd å få det til å funke så godt som mulig. I dag så skal vi lage en oppskrift fra blad som vi har fått av pappa. Dette er resept.se. Han sendte det til oss i posten. Og vi skal lage noe så fancy som sennepskylling med bacon. Nam nam. Ser veldig godt ut. Det er en rett du lager i stekepanna. 4 kyllingfiléer, 2 spiseskjeer smør, salt og pepper, 2 dl hønsebuljong. Vi bruker den som er ferdig, kyllingkraft. 2 spiseskjeer mel, 2 dl fløte, 1 spiseskje sennep, 2 teskjeer sojasaus og 1 pakke bacon. Kyllingfiléene vi skal ha er ganske tjukke, så det vi gjør er at vi deler dem på tvers, sånn at 1 kyllingfilé blir på en måte delt sånn. Så får vi 2 kyllingfiléer. Så blir de tynnere, og så tar de ikke like lang tid å steke, for vi litt redde for at det hadde tatt alt for lang tid hvis vi skulle hatt dem så tjukke. Vi begynner med å ha smøret i stekepanna, og så skal det få lov til å smelte, og da skal vi ha opp i kyllingfiléene som Guro driver og deler. De skal saltes og peppres, og så nyser Mikkel. Og når du har saltet og peppret kyllingfiléene, så skal du steke dem litt i smøret før vi går videre. Guro har delt kyllingen, smøret har smeltet. Vi må steke de 2 omganger fordi vi delte dem, så vi får ikke plass til alle på en gang. Men jeg bare legger nå så mange jeg får plass til oppi gryta, eller stekepanna heter det. Og så må vi salte og peppre, det må vi ikke glemme. Som sagt, vi steker kyllingen i 2 omganger, så jeg har tatt kyllingen nå ut. Den skal ikke stekes ferdig, så jeg har lagt den på en tallerken sånn at vi kan få kokt alt sammen etterpå. Så nå har jeg smeltet litt mer smør, og så legger vi opp i resten av kyllingen. Og Mikkel er helt enig. Mens vi også steker kyllingen, skal jeg nå kutte opp en pakke med bacon i terninger eller små biter, eller hvordan du har lyst til, men de skal i hvert fall stekes i biter. Så det skal jeg gjøre nå på siden her, mens Pia passer på kyllingen så han ikke stikker av. Når kyllingen er brunet litt på begge sider, så skal vi ha over buljongen, og så skal du få lov til å koke opp. I en liten bolle så skal jeg vispe sammen noen mel og fløte. Artig blanding, spør meg. Og så skal det vispes ned i kyllingblandinga i stekepannen når det har kokt opp. Her er jo da sikkert for å få en slags jevning til sausen. Så heller vi det opp i stekepannen. Og så rører vi det sammen. I blandinga vi har i kjelen her nå, så skal vi ha opp i sennep og sojasausen og røre det ut. Og så skal det få lov til å koke i 8 minutter, eller til kyllingen er ferdig. Tilbehøret til denne retten kan man jo velge helt selv på bildet. I bladet så er det potet skjært i båter og brokkoli. Vi har gått en litt annen vei da, for vi kan ikke gjøre som vi får beskjed om hver gang. Men vi har stekt litt sopp og skors i stekepanna, der vi stekte baconet. Og det er grønnsakene vi skal ha ved siden av. Og så har vi litt fløtegratinerte poteter som vi skal ha ved siden av. Så nå er det egentlig bare å legge opp. Vi har valgt å ta boller på grunn av sausen. Så jeg vil vel tro at kanskje hvis vi begynner med litt poteter først, så legger jeg på en bit med kylling. Passer på at vi får med litt saus. Man kan jo helle over mer saus etterpå hvis man vil det, selvfølgelig. Ovnen driver også kjølen ned, så hvis dere hører en susing, så er det det som foregår. Så tar vi litt grønnsaker. Vi har valgt sopp og skors bare fordi jeg har et dilla på det for tida. Og så skal man strø litt bacon over toppen som en finishing touch. Hvis du vil, så kan du også strø over litt gressløk hvis du har det. En tallerken ferdig. Vi skal selvfølgelig smake også. A little happy dance. Det var veldig godt. Kyllingen blir veldig mør og fin. Jeg står også rett ved lampa, så jeg veldig lys på kamera, men det går. Sausen var utrolig god. Hvis ikke du liker sennep, så er kanskje ikke dette sausen for deg. Jeg synes ikke det smakte sennep. Nei, jeg synes egentlig ikke det. Veldig, veldig vellykka, synes jeg. Absolutt. Og så er det veldig greit siden du kan lage det bare hver for seg. Vi endte opp med å ta det opp i en kjele for å få plass til all kyllingen. Men hvis du steker kyllingen hele, så får du 4 i en stekepanne lett. Men da sier vi tusen takk for at dere så på. Nå skal vi servere litt middag til Petter, og så skal vi kose oss med middag. Ja, Mikkel er også klar. Så da sier vi bare tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!